Stikk i strid med politiske retningslinjer får vi nå tall som viser at antallet yngre funksjonshemmede som bor på sykehjem og institusjoner forbeholdt de eldste stiger. 166 personer under 50 år opplever dette, noe som en økning på 29 fra 2010. Hva vil regjeringen gjøre for å snu denne trenden? Statsråd Anne-Grete Strøm-Erichsen. Jeg er opptatt av at ingen unge med nedsatt funksjonsevne bør bo i institusjoner som er beregnet for eldre, at de skal bo der mot sin vilje. Unge mennesker med nedsatt funksjonsevne skal få muligheten til å leve et mest mulig selvstendig liv. Det er kommunen som har ansvar for å gi den nødvendige helsehjelp til den enkelte, og det er også sånn at kommunene står fritt til å vurdere hvordan tjenesten skal organiseres. De siste 10 årene er det blitt færre unge under 50 år i institusjoner som er beregnet for eldre. I 2010 så var det 166 personer under 50 år som bodde i institusjoner for heldøgns omsorg og pleie ifølge Helsedirektoratet. Og dette er en økning, som er riktig, i forhold til 2009. Jeg ser alvorlig på denne økningen. Fylkesmennene har, siden 2005, fulgt opp denne gruppen beboere spesielt. De undersøker blant annet om den enkelte bruker ønsker å flytte ut, om det er laget en individuell plan. I 2010 var det 16 personer som svarte at de ønsket å flytte ut, men som ikke hadde konkrete flytteplaner. Fylkesmennene følger opp disse i høst. Direktoratet får rapport innen 1. november. Det er etablert en kontaktgruppe som følger med på situasjonen, og de vil eventuelt komme med forslag til nye tiltak. Gruppen består av representanter fra Helsedirektoratet, KS, Norges Handicapforbund, Funksjonshemmedes Fellesorganisasjon og Helse- og omsorgsdepartementet. Jeg vil følge utviklingen nøye. Fylkesmennene har, etter min vurdering, god oversikt over situasjonen. Mange fylkesmenn har inntrykk av at kommunene generelt strekker seg langt for å gi et godt tilbud til denne gruppen, men at det kan være tidkrevende å etablere alternative botilbud til unge mennesker med funksjonshemming. Bent Høie, tilleggsspørsmål. Det er klart at dette har vært et problem over tid, men under den forrige regjeringen ble det satt i gang en rekke tiltak, og ikke minst ble det gitt en veldig sterk oppmerksomhet om dette temaet fra helseministrenes side. Det resulterte i at ved inngangen til 2006, når en hadde regjeringsskifte, så var det faktisk bare 4 stykk som fortsatt bodde på sykehjem, som ønsket å flytte ut, og som ikke hadde en dato for utflytning. Så har en nå sett i det siste at denne utviklingen altså har snudd, og en er nå tilbake igjen på et veldig urovekkende høyt nivå. Det er åpenbart for meg at skal en få snu denne utviklingen, så vil dette kreve en mye mer konkret oppfølging fra statsrådens side opp mot fylkesmennene, sånn at de igjen prioriterer dette arbeidet og kan gjennomføre det samme som en har gjort tidligere. Statsråd Strøm-Erichsen. Jeg står med tallene foran meg fra 2004. Jeg skal ikke gjenta de, for det er egentlig uinteressant. Det som er interessant, det er hva som faktisk gjøres. Fylkesmennene følger opp hver enkelt av de unge funksjonshemmede som unge brukere som ligger på sykehjem. Så må vi jo være klar over at mange sykehjem har nå etablert palliative avdelinger, hvor mange unge, også kreftpasienter spesielt, kan være blant pasientene som telles med. Men av de 16 som nå ønsket å flytte ut, så har man en konkret oversikt over hver enkelt. Man følger opp kommunen, og som sagt så er det også en ekstern kontaktgruppe som også følger med på denne situasjonen. Så jeg har bare lyst til å understreke at dette er et område som vi er opptatt av, og som vi selvfølgelig ønsker å følge opp, for det er slik at man må ha rett til å bo sånn som man ønsker, og at det legges til rette for det. Bent Høie. Det er helt åpenbart at når utviklingen har snudd, og at nå står med 16 personer som ønsker et annet tilbud, så har man behov for å få en helt annen trykk på dette. Det som vi også ser, det er jo at botilbudet til denne gruppen er i ferd med å preges i større grad av å bli alternative institusjoner i stedet for egne botilbud.
Og mange roper varsku om at PU-reformen nå satt i revers, og at kommunene i ferd med å bygge opp institusjoner tilsvarende de som en var opptatt av å legge ned gjennom reformen. Hva planer har helseministeren for å gripe fatt i de forholdene? Statsråd Strøm-Erichsen. Altså når det gjelder den tendensen til at kommuner bygger institusjoner i stedet for omsorgsboliger og bofellesskap, så det en veldig lite ønsket utvikling. Og her mener jeg faktisk at kommunepolitikerne har et stort ansvar, for det var ikke det som var meningen med reformen. Så det jeg gjorde i fjor, det var jo at vi laget en bok med veiledning til hvordan unge, også psykisk utviklingshemmede, kunne tilrettelegge for egne boliger dersom de ønsker det. Og det der faktisk en ganske god variasjon og mulighet til, men jeg tror kanskje at disse ordningene lite kjent. Derfor sendte jeg ut materiell til hver enkelt kommune og understreket det regelverket som var i forhold til den enkeltes mulighet til å skaffe seg egen bolig.